Hei. Hei alle sammen, hjertelig velkommen. Jeg har pyntet meg da. Jeg har på meg jordbærkjole. Til ære for Sverre, og så har jeg Nationaltheater øredobber og Nationaltheaternål. For jeg synes dette en veldig, veldig stor ære, Sverre. Du sa jeg ikke skulle si det, men jeg sier det likevel. For jeg føler det så utrolig stas å få lov å sitte her og ha en prat med deg om ditt teaterliv. Og da jeg var nede og så jordbærstedet, på generalprøven var jeg faktisk, for jeg med i seniorlaget her på teater, og da får vi billetter til generalprøven. Og det var veldig stas, men dere skal, mange av dere skal i hvert fall kanskje se forestillingen. Og den åpner altså med at det kommer en eldre herre helt bakerst fra scenen, sakte fremover med stokken sin. Og da du kom inn der, da måtte jeg bare begynne å gråte. Fordi det var et så utrolig betagende øyeblikk. Og stykket handler jo om Isak, en mann som på en måte er død og på en måte lever. Og går igjennom en reise på scenen. Men det du var redd for, det du følte for, var at jeg skulle gå så langt at jeg gikk over kanten der. Det tror jeg. For jeg ser jo ingenting, så jeg bare går på et lys som jeg har helt foran der. Så det var nok delen. Nei, jeg fantes ikke redd for at du skulle gå over den kanten, og jeg følte at du hadde stålkontroll, men at du var veldig inne i det universet til det stoffet i dette stykket av Ingmar Bergman. Og så tenkte jeg, hvor skal vi begynne? Altså, Sverre og jeg har kjent hverandre, i hvert fall så lenge jeg har vært i teatret. Begynte med Sverre i TV og har fortsatt jobbet sammen masse, vært sjefen hans og spilt sammen og gjort veldig mye moro sammen. Og du har vært sjefen min her i, hvor lenge var det, 8 år eller noe sånt? Ja, jeg var 8. To perioder. Og ja. Det var jo veldig rart å bli sjef for sine kolleger. Men jeg tenkte vi skulle få høre litt bitte grann om din vei fra starten inn i teatret, Sverre. Ja. Du kom jo ikke fra Oslo 3. Nei, det gjorde jeg absolutt ikke, nei. Nei. Nei, jeg kom fra Flekkefjord, og da var det sånn at jeg, der var det to muligheter. Det var enten gikk du til sjøs, eller så gikk du og studerte du og ble. Og da var jeg ute en sommer i midt på realskolen eller når det var. Og da fikk jeg nok av sjølivet. Jeg var messegutt og fikk så mye kjeft at jeg fant ut nei. Det passer ikke å være på sjøen. Det er sånn gjenlyd her. Det er disse moderne mikrofonene. Før så hadde vi vanlig stemme. Og vi snakket. Sjøen heller, altså. Det gikk bra, det. Helt vi hadde en liten krangel om det før vi kom inn, da. Ja. Sverre ville helst slippe mikrofon. Jeg sto jo her, jeg har stått her i 45 år uten mikrofon, så plutselig så nå skal man ha mikk, så det litt rart da, men i hvert fall i Flekkefjord. Så da fant jeg ut at jeg skulle da ikke være på sjøen. Så begynte jeg på gym, og så måtte jeg kontinuere, som det het, i matematikk. I annen gym, eller første gym, jeg husker, en av de der. Og det orket jeg ikke. Så jeg fant ut at nei, jeg må komme meg og gjøre noe annet. Og så kjøpte jeg den NKS-boken, Hva skal jeg bli? Den gule boken. Det er helt sant. Dette er ikke sånn historie, dette er helt sant. Og så kikket jeg, og der sto det. Der var det tannlege, eksamen, artium, lege, eksamen, ingeniør, eksamen, artium, alle sammen. Så tenkte jeg, fader Lulland. Men så sto det, Statens Teaterskole, ingen spesielle forkunnskaper. Men så stod det med uthevet skrift da, husk, ingen blir skuespiller uten å ha, eller ingen blir kunstner uten å ha talent, stod det. Nei, kanskje jeg har talent, tenkte. Så jeg satte meg til med en sånn Tannberg båndopptaker, sånn spole sånn, i kjelleren hjemme i Flekkefjord, og leste inn teksten, god dag, er det du? Klikk, klikk, ja, det er meg som går. Ja, sånn, for å lære et stykke da. Og så ja, kom jeg, ble det opptagelse i august da, og så
kjente jeg ingen, absolutt ikke noen her, men min mor hadde forbindelse med en som kjente en skuespiller på Nationaltheater som skulle, altså var godt av en pensjonist da, men han skulle i hvert fall se på meg i et stykke. Og så skulle jeg opp, og det var opp i Svensens gate, det var teaterskolen den gangen, så det var opp på Sankt Hanshaugen, hun bodde, en damen som hadde denne skuespilleren på besøk da. Og så spilte jeg et utdrag fra Nils Collett Fugt, Leopold i Nils Collett, de skadeskutte. Men så hadde vi jo bare fått sånn to av fire ark fra teaterskolen. Jeg hadde jo ikke lest den der skadeskutte av Nils Collett Fugt. Jeg hadde lært meg de der tre-fire arkene som vi fikk fra teaterskolen. Og det var en scene der han inviterte en jente inn på hybelen eller leiligheten, og så skulle han forføre henne. Og det, han virket jo veldig hyggelig. Kom inn, kom inn, er det deg? Ja, men sett deg ned, vil du ha en kopp te? Nei, så hyggelig. Jeg synes det var en veldig hyggelig kar. Så spilte jeg den scenen for han, Nationaltheater, skuespilleren, pensjonisten. Så så han på meg etterpå og sa, Gud, du har misforstått totalt. Han er jo en ordentlig charlatan, han skal jo... Åh, sier du, ja, han er jo en drittsekk av dimensjoner, så... Og da var det to timer til jeg skulle gå opp på skolen. Så tenkte jeg, nei, jøss, jeg må legge om her da. Og så gikk jeg ned på, i Svensens gate på opptakelsen, og der satt jo juryen med Toralf Maurstad, Gerda Ring og Dagmar Myhre og masse som satt der i mørket der. Og så måtte jeg legge om, så da ble den der scenen da, hei, hei, er det deg? Kom inn. Men jeg kom inn dit, så da... Det var begynnelsen. Men hva gjorde du med språket? Med språket, ja. Jeg hadde jo en... Det var jo liksom en, at man skulle... Jeg kom jo fra Flekkefjord, og da hadde jeg jo det språket som jeg hadde med å lære rulle R. Vi bodde på hybel i begynnelsen og skulle inn og tilbake og kjøpe gråbrød. Og da sa jeg, god dag, jeg skal ha en luft, takk, sa jeg. Jeg klarte fanken ikke å si det, så det var vanskelig. Men Arne Thomas Olsen, som var min rektor på teaterskolen, han sa det, da jeg var ferdig tredje år, så hadde vi en sånn samtale, elev og rektor. Og så sa han, Sverre, du må bare fortsette å snakke Flekkefjord-dialekten, sørlandsken. Vi har jo så mange utmerkede forfattere på Sørland. Vi har Wilhelm Krag, og vi har Gabriel Scott. Så ble det helt stille, det var de to da, som vi hadde. Så jeg fant ut, vi kunne ikke bygge en karriere på det da. Så da begynte jeg å... Sånn. Men så var det... Siste året på teaterskolen så hadde vi teatertjeneste, det vil si at vi skulle være i praksis på et teater det siste året vi gikk tredje klasse. Og da kom min klasse her på Nationaltheatret i 1964 var det. Det var praksisår på en måte da? Det var praksisår. Det var de gamle dager på teaterskolen vår. Først tre år, og så gikk du, eller tredje året var praksis. Ja, tredje år så gikk vi et halvt år her, og et halvt år på Oslo Nye, men vi gikk jo på skolen samtidig. Men så spilte vi om kvelden for å få trening. Og det var her, og det var Liv Ullmann og Joachim Kalmeier som spilte Romeo og Julie. Og vi var da tjenerne til Julie Capulet-familien, tror jeg, og fektet med sverd. Og jeg hadde en replikk. Og den husker jeg ikke helt, men jeg tror det var sånn, du setter på spill din største skatt, din jomfrudom, eller noe sånt, skulle jeg si. Og jeg var øvet på Østland, så var det, du setter på spill din største, og prøvde sånn. Men så kom premieren, og da kom min mor og far fra Flekkefjord, og de kom jo på besøk og skulle se på. Og da snakket vi jo flekkefjordsk hele dagen, men de var hjemme til middag, vi pratet sånn og sånn. Så da vi kom ned og jeg skulle spille, og så begynte jo stykket, så kom den replikken. Du setter på spill din største skatt, din jomfrudom! Og det ble helt flekkefjordsk. Så da vi skulle spille nå dette stykket her, som blir sikkert det siste, så tenkte jeg, jeg debuterte på flekkefjordsk, da skal jeg jaggu avslutte på flekkefjordsk også. Så nå spiller jeg den. Nå spiller jeg den rollen på Flekkefjord, og jeg må si at etter jeg har opplevd denne forestillingen her, så må jeg gjorde også Pastor Manders i Gjengangere da vi spilte det. Det var også
passet godt på Sørlands da, presten der. Men i hvert fall her så tenker jeg søren over at jeg ikke har gjort og spilt mer på det. For man kommer på en måte dypere ned i det som ja, altså, jeg kan ikke forklare, men jeg merker det her at jeg får en sånn dybde i meg selv da, som så jeg gjerne skulle ha gjort mer, så jeg angrer litt på at jeg, men jeg kom jo her som 18-åring og har jo bodd her siden, så og gifta meg og har fått barn, og vi har jo snakket østlandsk alltid, så, men jeg har jo beholdt dialekten min, men jeg skulle ha brukt den mer, jeg angrer litt på det, men gudskjelov, så fikk jeg gjort det nå da, så jeg... Man ser jo veldig ofte det at skuespillere som har en dialekt, og har lagt den på hylla, men når de spiller roller med sitt eget, ja. Så får det en annen bunn. Ja. Og det er akkurat som går dypere i sjela. Ja, det gjør på en eller annen måte, så gjør det det. At, jeg hadde lyst til å utfordre deg litt på det med å spille teater, for jeg skrev en artikkel om deg da du ble 75. Og da skrev... 70? Ikke 75. Og 75? Det var 75. Var det det? I Klassekampen. Mange år siden. Men da skrev jeg at egentlig så er du jo ikke så veldig glad i å spille teater. Nei. En syns det mye gøyere å være snekker ja. På lista på huset sitt. Ja. Men du snakket litt om det da vi forberedte oss i dag. Ja. Om det og forskjellen. På dere som kommer til et festkledd teater med fakler og røde løper og Og så kommer skuespillerne puslende på siden her, ned i mørket, ned i den sceningangen og inn bak scenen. Kan du beskrive litt om hva? Hvorfor synes du det er vanskelig? Det er vanskelig. Det er ikke... Det er, jeg må si at du går inn her og du har... den teksten som du har, og så sitter en full sal, og så skal du stå på scenen der og fylle liksom. Jeg synes det har vært, jeg har stått bak mange ganger før teppet går opp, og du hører sorgler fra publikum, og så står du bak teppet og vet at teppet skal gå opp, og så skal du starte en lang monolog. Og det har hendt mange ganger at hva er det jeg sier? Hva er det jeg skal si? Og så like før teppet skal opp, så har jeg glemt hva jeg skal si. Men så går teppet opp, så kommer lyset på, og så, ja, så forskjellige ting sånn, at så kommer teksten til det. Og så har jeg tenkt på det. Det er jo sånn, næringslivsledere, de betaler jo tusenvis, titusener for å gå på sånn kurs, og lære å snakke en sånn, og holde en tale. Og da har de forskjellige ting, de legger kulepen nedi der, og da skal de snakke om den tingen, og så tar vi og drikker et glass vann, så snakker vi om det. Og det er akkurat sånn vi også gjør på scenen vi har. Når vi har rekvisitter, så setter vi oss på den replikken, og, sånn, og da kommer teksten mye lettere til at du lærer liksom med de rekvisitten du har og sånn. Men så har det skjedd det som skjedde med meg, at jeg ble jo blind for 15 år siden der nå, eller så å si blind. Jeg ser litt lys og skygge på det ene øyet, så vidt det er. Men, og da har jeg ingen muligheter for å se noen rekvisitter. Jeg kan ikke lese i boken. Jeg sitter med sånn lydopptaker og får noen til å lese inn på lydbåndet, og så sitter jeg og lærer det på et sånt liten båndspill jeg har da. Men jeg har ikke noe sånne bilder, og det er ofte når du lærer tekst, jeg vet ikke om du kan si noe om det, ikke sant Ellen, at du ser teksten i manuset foran deg også, mange ganger når du skal si en tekst. Men jeg har ingenting, det er liksom bare mørke, så det har vært litt vanskelig å ikke ha noe, at der bor jeg, spisebord er der, ja da sier jeg det, skal vi spise snart, og sånn, altså sånn som hjelper deg av gårde. Så det har vært litt vanskelig, men det er bare å sitte og pugge, så der, til dette stykket her så satt jeg og pugget på lista da, som jeg har i huset her. Pugge, det, du lyttet da? Ja, jeg lyttet, hadde en sånn båndspiller som... Hvor noen hadde lest inn? Jan Selin? Hadde lest inn, var pokker, men det var helt flott, men
Jeg sa, du må ikke lese, du må bare lese helt streit, for du kan ikke legge på følelser og sånn, for da kommer jeg til å ta etter, du må bare lese det helt sånn. Så jeg satt med den båndopptageren i hele høst, og når vi kom på leseprøven, som er det første prøven som ensemblet har, og da sitter alle med bok, da, så leser vi fra boken. Og da kunne jeg teksten, så jeg kom, tjopp, kjørte igjen til, så de andre små. Det var litt. Du er jo en stabeis. Ja, ja. Du gir deg jo ikke. Nei, jeg, nei, søren heller. Det. Vi snakket jo også om det at vi begge to er sånn litt seine til å lære tekst, eller var. Ja. Da vi var på høyden til og med, så lot vi det. Husker Ella Wahl sa, manuset skal falle som en moden frukt. Det brukte jeg absolutt for det det var verdt. Og ventet til jeg måtte kunne det. Det gjorde jeg også. Det gjorde du også. Ja. Men du fortalte meg, altså, da jeg var teatersjef, jeg var jo teatersjef her i 8 år, og jeg vil jo si at det var i den tiden da både du og Kjersti Holmen, som jo var Sverres kjæreste, var helt på toppen av karrieren. Og jeg fikk mye tyn, jeg fikk kjeft, fordi at Kjersti og Sverre fikk så veldig mange flotte roller. Men det var ikke en dans på roser hele tiden. For deg, eller for... Nei, ja, det... Nei, men jeg mente, og det kan jeg godt si her, jeg mener at en teatersjefs fremste oppgave, det er å sørge for at de talentene du har ansvaret for, er sjef for, blomstrer på det nivå som deres talent er på. Og det var min ære og mitt lodd å ta vare på dere to, og dere spilte masse svære ting. Det var først i Brann, og det var i Dødsdansen. Hjelp, hva er dette? Det var en voldsom lyd der. Hva er det? Er det trikken eller undergrunnen? Det er brommingen her. Det er bromming i... Eller dette huset sammen for godt nå. Da. Det kan jo være det også. Men i hvert fall så tenkte jeg å snakke om det kunstnerfellesskapet som du og Kjersti hadde. Ja, ja. Da dere fikk disse svære parrollene. Ja. Agnes og Brann for eksempel. Stein Winge var regissør. Ja. Og... Ja. Jeg husker at jeg måtte megle. Jeg føler meg som jordmor for det fellesskapet mellom de to. Men av og til måtte jeg ned og megle. Du megle mellom Kjersti og meg? Ja. Ja. Jo, for jeg kjente jo Kjersti fra mange år, og så ble vi liksom etter hvert. Men i hvert fall. Alle var vi forelsket i Sverige da. Ja, ja. Sånn ja. Men Kjersti, hun, da vi skulle spille Brann. Så det vi snakket om at jeg var så sen med tekst, og det var jeg jo alltid, jeg hadde alltid manus og sånn. Og så skulle vi ha en scene der vi, Agnes og Brann, de skulle holde rundt hverandre og sånn, og så skulle vi på en prøve da. Og så hadde jeg boka i hånda, så jeg holdt liksom sånn, og så leder jeg, sånn, og så ble Kjersti så sint. Så slengte hun, dyttet hun meg vekk, og så ropte hun ned til Stein Winge, som var Jesus. Du går jo ikke an å spille mot han, han kan jo ikke teksten engang. Det er jo helt umulig å få til noe på scenen. Så tenkte jeg, bare faen til kvinnfolk da. Og så gikk jeg hjem, og så lærte jeg meg teksten til den scenen helt skikkelig, sånn på kanon, til neste gang vi skulle ha den. Og så kom vi til det, til dager etterpå skulle ta den samme scenen, og da kunne jeg teksten på rams, og så satt jeg på kanonen på den der. Og da ble Kjersti, og så plutselig ble hun helt, så dyttet hun vekk igjen, så sa han, det er jo helt umulig å spille med han, han kan teksten så godt som det der. Så det var også gærent. Så jeg skjønte at det var mye ned og neglet. Ja, jeg var mye nede og meglet, ja, og så mente Kjersti at du og Stein, ja, dere allierte dere mot henne. Ja, det gjorde hun sikkert. Så, så ja, hun ble jeg ikke lyttet til, men det ble bra teater av det. Ja, ja, men stakkars Kjersti, nå er hun ikke her lenger, og det er synd, men hun kunne ha spilt mange fine ting enda. Ja, det er helt sikkert. Det kunne hun. Men heldigvis så finnes jo mye av det fortsatt, da. Det gjør det jo. Jeg spilte jo med Kjersti i hennes debutforestilling Mannfolk på Oslo Nye Teater. I, vet ikke hvilket år det var, men jeg skulle forføre henne, hvit duchess. Og vi hadde steppenummer.
Og jeg klarte å forføre henne, jeg også. Ja, det gjorde jeg. Og jeg var mann. Så flott da. Jeg husker, det, bare for å avslutte det med Kjerstin, når vi gikk tur på Frogner og sånn, på der vi bodde og sånn, så kom det bort mange, ja, som husket Kjersti i glassmenasjeriet, og det var liksom 30 år siden hun hadde spilt det, som kom ut, og da tenker jeg, hva betyr, hvor mye det kan bety hvis man treffer og er heldig, og når folk husker liksom henne 30 år etterpå, at hun hadde spilt Laura i glassmenasjeriet, så det var litt ettertenksomt. Det var også sånn, som jeg tenkte på en gang, vi spilte Sound of Music på Chateauneuf med Kirkebø, og jeg spilte han der, og sjefen, eller han, mannen. Og så, ja, det var jo ikke verdens dramatikk akkurat, så det var jo ikke sånn. Men vi spilte da masse ganger også, og jeg holdt på hjemme, og jeg murte, så jeg, faren min var på besøk og hjalp meg, og skulle mure, og så når klokka begynte å nærme seg, vi spilte åtte da, og klokka ble liksom 7, så far ble helt kjempenervøs, for jeg sto jo og murte, og sa, Sverre, du skal jo ned og spille, nå må du, så ja, så, men så kom jeg en kveld vi hadde spilt da, så kom jeg ut, det var på vinteren, og så sto det 3 busser, med motoren i gang, og så sto det 3 sjåfører utenfor og pratet, og jeg var fort ute og skulle hjem. Og så jeg på skiltet på de bussene, der sto det Åndalsnes på. På Chateauneuf her, på vinteren, på snø der. Og så stoppet jeg bilen, og så, jøss, Åndalsnes. Så gikk jeg ut og spurte han sjåfør, hvor kommer dere fra? Nei, vi kommer fra Åndalsnes. Da, Åndalsnes, ja, men hvor? Nei, vi kjørte klokken 3 i natt. Og så kom vi til Oslo, og da var vi og spiste på sånn, og nå er vi på forestilling, og nå skal vi hjem igjen. Og det var liksom 15 timer kjøret til Åndalsnes på vinteren, og da fikk jeg liksom tenkt, nei fy fader, her skal man ikke kutte hjørnen, altså her skal man ta det helt ut. Så det var en lærepenge for en ung, ja, jeg synes, tenk på de som har stått opp klokka 3 og kjørt med buss, og så komme der og se for seg, og så kjøre hjem igjen. 3 busser. Da lærte jeg noe i hvert fall. Det må jeg si. Du, Sverre, jeg mistet pennen min. Den ligger nedenfor stolen din der. Ja, det, jaha, åja. Du fortalte meg en historie. Ta den opp, ja. Ja. Ja, det var på Fanny Alexander. Så satt vi i Kari Simonsen, jeg hadde en scene ved et sånt tebord. Og vi satt og drakk te, og da var jeg litt blind, og nettopp blitt, det var ikke så lenge siden jeg begynte å spille da, det var det første jeg spilte vel, etter jeg var begynt, ja, i hvert fall. Fanny Alexander var Fanny Alexander, mm. Ja. Så satt vi der, og så, på en eller annen måte, så kom jeg til å puffe til den teskjen, så den datt ned under bordet, og benet på bordet, og det ble liksom der sånn, så tenkte jeg, ja, den klarer ikke jeg å ta opp. Så den får noen av de der som kommer inn etter meg, de får ta den opp og sånn. Tenkte jeg, kunne jo ikke sånn. Så satt, og så akkurat like før vi skulle reise oss og gå ut av scenen og var ferdig, så kikket jeg ned, så jeg at det blinket bak et stolben, helt under bordet, der blinket, der lå skjen. Så tenkte jeg, fanken heller, den skal jeg klare, tenkte jeg. Og så bare, mens jeg hadde replikk, så bare sånn, ja, når du skjønner det, at du skjønner at jeg hadde jeg der, bang, bang, så la jeg en på. Så hørte jeg bare sånn, altså, de trodde jeg så, vet du, at jeg hadde fått syn igjen, for det var jo mange som visste. Og det var en stor seier, jeg kunne bare ta helt sånn, som en selvfølge at jeg tok. Men pennen din, den ser jeg ikke. Den har jeg fikset nå. Du har fikset nå, ja, takk skal du ha. Ja, den blinket så fint da. Ja, ja. Jeg tenkte på den tiden da vi jobbet sammen i fjernsyn. Altså første rollen jeg hadde i fjernsynet var en serie av Sigurd Jensmo, som het Grenseland. Ja. Og jeg var jo da så heldig at jeg fikk lov å spille Mai, og du spilte, hva het han? Carl Martin. Carl Martin. Carl Martin. Dette er norsk kulturhistorie. Det ligger på arkivet. Dere burde gå hjem og se på arkiv.no, nrk.no. Veldig gøy å se igjen. Vi var veldig unge. Vi gjorde alt mulig rart. Terje Merli var regissør, og vi gikk hele
mellomkrigshistorien frem til slutten av 45. Ja. Men det gikk jækla sakte, men allikevel. Det gikk sakte. I forhold til nå, det jo så fort, og man skjønner jo nesten ikke hva de sier en gang på TV. For det går så fort. Men. Ja, det, du tenker på det, ja. Vi, og da må jeg fortelle at vi, Kjersti til Ellen, lå inn i maven på Ellen. Ja, det sant. Og så skulle vi ha en scene i det stykket, der du var gravid, for vi var jo gift i den grenseland. Men så ville vi ikke ha, for det skulle da begynne et halvt år etterpå, den opptaken til det stykket. Etter at jeg hadde født. Ja, etter du hadde født, ja. Mm-hmm. Så, og da hadde det blitt sånn pute på maven, og liksom sånn, vi måtte spille på den. Så, ja, men søren, kan vi ikke ta det ekte, når du har stor mave, og så tar vi den, akkurat den scenen der det handlet om, så vi fikk putta inn det, og så tok vi scenen med Ellen står og ser seg selv i speilet med den store maven. Jeg tror jeg klappet på den, og gjorde jeg ikke det? Du var veldig glad i gravide maver. Ja, ja. Og det var ekte, og det var vi vel. Og så gikk det jo et halvt, så fødte du jo lille Kjersti, og så gikk det jo et halvt år, så begynte vi på serien. Men den ble jo med, så det jo veldig flott når du står der helt ekte med den svære kjempemaven der, og jeg klapper på og sånn, så det ble en... Det også sånn som sånn wow-effekt, for det ingen som tror at en skuespiller skal løfte på nattkjolen, at det skal være mave der, men det var det. Det var det. Du, det var det. Akkurat det, det var... Og hun har også med som baby et veldig nydelig bilde da. Oh ja, hvor hun var babyen til noen andre. Og jeg skulle gå bort og dikke på den babyen. Akkurat. Hun så at det var mammaen sin. Ja. Og det litt gøy med Kjersti, som nå en kjempe instruktør på og setter opp. Og så jeg som har jobbet med han som har satt opp jordbærstedet, Johannes Dahl, Holmen Dahl. Og de to må jeg si, jo de unge i dag som virkelig har satt seg fast i Norsk Teater og som laver forestillinger. Kristin Lavransdatter på det norske, han med jordbærstedet her, og Hamlet som han har satt om. Og, så jeg synes at det ganske gøy at du har Kjersti og jeg har Johannes her. Jeg synes de... Johannes, han setter ikke opp stykket, han maler stykket, altså han det som jeg har ikke vært med på. Altså en instruktør kommer ofte og har feil, ja, så går du til høyre sverre, og så tar du glass, og så sier du gjør, og så instruerer liksom hva du skal gjøre, men han Johannes, han det akkurat som han klemmer ut sånn tube sånn, og så smører han litt, nei ta. Og så klarer han å få inn igjen fargen i tuben nå. Fordi at du begynner liksom, alle skuespillene er helt villige til, ellers er det veldig irriterende hvis han hele tiden, men han klarer å liksom likke det til, og så, nei, kanskje det skal være litt grønt der, nei, litt sånn. Så det tror jeg, når dere ser det stykket her, så er det liksom, det er malt frem, det er ikke satt opp. Det er liksom, jeg kan ikke forklare det, men det er en veldig spesiell måte å jobbe på, som jeg synes er veldig, har vært veldig fin, og så tenker jeg meg tilbake til, det begynte jo med i Hellas, da man sto i en ring der, så satt jo publikum, så sto man nede i en hvit kjortel, og så sa man den teksten og sånn. Og uten at vi har snakket så mye om det her, men av og til så minner det meg, denne forestillingen, og den oppsetningen hans, om nettopp det. Vi står og sier teksten, det ingenting, ikke en rekvisitt, ingenting. Det har bare disse bladene som kommer ned sånn, men... Det er veldig, så det er bare ord, selve fortellingen, som, og det virker, for det er av og til med det at jeg, med teater og sånn, at det er, altså, det er mange, nå, de unge, de laver mye reklame, og jeg har alltid syntes at det å gjøre reklame, det, selv om jeg alltid har trengt penger, det er ikke det, til lån og alt mulig, så tenker jeg, jeg var på Amfisen en gang og skulle se på et stykke, så var det en kollega der av meg, en kamerat av meg der, som har vært med i veldig mye reklamefilmer, og var veldig sånn, kjent stemme og sånn. Så satt jeg ved siden av noen litt eldre, to damer som satt, og så gikk lyset ned, og så begynte stykket, og så begynte han, kollegaen på scenen å snakke, og da sa han, å Gud, det er han som er i den for transit-reklamen, vet du. Veldig høyt.
Og da tenkte jeg, nei, pokker, det vanskelig nok som det og jeg skal ikke få høre den. Og etter det så har jeg ikke gjort noen reklame. For det var... Jeg husker veldig godt vi gjorde reklame for Torshov-teatret. Ja, det gjorde vi sikkert. Du og jeg var med i noe som het Shakespeare-prosjektet. Ja. Jeg har reddet Torshov-teatret mange ganger, og jeg kommer til å stå på barrikaden neste gang også, om ja. Det skulle bli nødvendig. Ja. Men vi var sammen på det Shakespeare-prosjektet. Vi hadde ikke nåla i veggen, Nei. Og vi solgte aksjer, husker du? Det gjorde vi, som billetter til den Shakespeare-forestillingen vi skulle ha på Torshov, ja. Mm. Vi fikk ikke penger av Tora, faen, vi har ikke råd til å ha noe Shakespeare, så tror han var sjef her nå. Vi har ikke råd til å ha noe sånn... Vi skal snakke pent om de døde. Ja. Det så mange som er borte. Jeg snakket veldig pent om Tora, han var min sjef og din også. Han var en flott sjef, synes jeg, vi hadde... Vi hadde streiken her, og Thorlapp var jo på den andre siden da, for det var jo han som hadde satt i gang, og vi streiket, og så kom Thorlapp, vi møtte han i gangene, sånn utenom. Jeg helt enig med dere, men det kan jeg jo faen ikke si høyt, sa Thorlapp. Så han, var en fin sjef. Jeg må si at Thorlapp er vel en av de jeg har kranglet mest med, ja. Og har mest å takke for. Fordi at jeg ble ansatt av Thorlapp på Oslo Nye Teater, og jeg ble ansatt av Thorlapp her, og jeg spilte med han i Mysterier borte på Oslo Nye, og var med i mange veldig fine ting her. Men vi slåss om Torshov-teatret, så det virkelig føyk. Og Shakespeare-prosjektet, da hadde du et veldig morsomt kostym. Vi hadde et veldig gøy alt treff her for ikke så lenge siden. For jeg fikk noen bilder fra en kunstutstilling hvor Kari Rolfsen hadde en... masse bilder, ja. Noen teaterbilder som var fra Torshov, og ett... Tegninger? Ja, akvareller kan vi akvareller, kanskje si, akvareller. Okay. Ja. Og det ene var definitivt av meg som Constanze i Johan uten land i Shakespeare-prosjektet. Men så var det et bilde til som noen mente kanskje var av interesse for meg. Det var da en i pudderparykk og med en lang rosa... sovepose. Ja. Og det var parrykk, og så var det sånn gammeldags sovepose, vet du, med de der militære, det var ikke rosa, det var militærfarvet. Sånn. Og så hadde jeg da sånn klaff oppå der, og så hadde jeg kuttet ned beinet, og der hadde jeg høyhelte sko med sløyfe på. Og så, de var jo veldig trange bena, de gamle soveposene, vet du. Så jeg fikk en sånn veldig fin gange når jeg gikk. Og så hadde jeg den der, og så hadde jeg en svær sånn fjerde, jeg spilte Philip den andre av Frankrike, og Anne-Marit Jakobsen spilte Johan uten land, og hun så ut som Lech Walesa med sånn bakt. Hun var veldig morsom. Og han franske kongen, så hadde jeg, når jeg var i krig, så hadde jeg dratt opp den klaffen, var helt oppe sånn. Og så når jeg kom på slottet, så tok jeg ned glidelåsen, og så veltet den klaffen ned med full av broderier og sånn. Blonder og... Blonder og... Det var veldig morsomt, det var det. Men tilbake til Thorlapp, han, da jeg var i Bergen to år etter teaterskolen, så var jeg i Bergen på Nasjonale Scene, og så ble Thorlapp sjef på Oslo Nye. Og så ringte jeg til Thorlapp og spurte og sa at jeg er i Bergen, og jeg har lyst til å begynne på Oslo Nye. Så jeg sa, skal jeg ringe deg i morgen, sa Thorlapp. Og så ringte han meg neste morgen, så sa han, det er ok, du kan begynne til høsten. Og så begynte jeg til høsten, og så spurte han hva jeg skulle ha i gasje. Og da var det at vi hadde 12 000 i året, som elever vi var liksom veldig, var de første årene eller andre. Og så sa han, det var jo ingenting, skal vi si 24, sa Thorlapp. Han doblet lønnen min, det er helt sant. For han ville at skuespillerne skulle være... på teater og ikke ta masse sånne jobber i radio og rundt forbi som mange av de skuespillerne gjorde på Oslo. Han ville liksom, at vi skulle konsentrere oss om teateret, og da skulle vi ha nok gasje til å være der og bare og ikke ta sånne jobber. Men så var jeg der i to år på Oslo Nye med Thorlapp. Men så hadde jeg lyst til å begynne her, så søkte jeg her hos Brinkmann. Jeg har aldri fått tilbud om å begynne noe sted. Jeg har alltid spurt selv. Nå kan jeg. Så spurte jeg Brinkmann,
Og så sa han ok, og så kunne jeg begynne her. Og så akkurat når jeg skulle gå ut av døra fra kontoret her, så sa Brinkmann, for han stammet litt, så han sa, du Sverre, hva har du i garasje da? Så sa jeg, jeg har det. Å fy faen, det mer enn to stokker, sa han da. Og det var det. Og det var Thoralfsens skyld, og det takket jeg ham for på hans snitt 80-årsdag eller noe sånt. Mm. Og det har fulgt meg helt til den ansiennitetskurven tok slutt da. Han var en flott sjef. Ja. Men det vi også snakket litt om før i dag, det var på en måte litt om skuespillernes posisjon i teatret. Og at veldig ofte nå, hvis du skal gå inn på nett, alt er på nett, du får jo ikke et program hvor du kan sitte hjemme og lese, du må inn på nettet, og så står det veldig mye om design og lysdesign og lyddesign, og du må lete lenge for å finne skuespillerne. Ja, og sånn er det ofte i kritikken også, for at det er liksom scenografen, og det er instruktøren, og det er liksom så, og skuespillerne, det er liksom en sånn, ja, de var gode eller de var dårlige, altså de, selvfølgelig er det Hamlet eller Peer Gynt, så må det jo nevnes og sånn, men ja, jeg synes det er jo gøy for en ung skuespiller å se navnet sitt i avisen, liksom sånn, det gir jo selvfølelse at du, og jeg synes de er veldig lunkne med å liksom skille ut skuespillere, det er liksom veldig mye scenograf og instruktør og sånn. For jeg husker da jeg begynte her på den berømmelige Romeo og Julie forestillingen, så på premieren, dagen etter, så sto de i VG, og Deiden var kritiker. I går ble 900 kilo nytt daukjøtt kastet inn i Norsk Teater. Jeg vil be de herrer Austal, Vinge, og så var det noen flere i klassen, minnes Harriet Bekke Grøndal, var ikke det, pianisten, da en ung elev kom og spurte om hva hun skulle gjøre, om hun skulle fortsette å lære, eller sånn, og da sa hun, Bekke Grøndal, at kan du la være, så la være. Og det var vår kritikk, men vi så, da vi åpnet avis, å Gud, se her, det står navnet mitt der, å fy, da, så gøy. Og det er jo litt flott da, for en ung menneske, selv om det ikke er alltid sånn, så er det jo. Så jeg synes at kritikerne må jagge seg og trekke frem de unge skuespillene, for det er jo gøy. Tenk på Wenche Foss og Per Aabel, og det er jo navn også som folk har lyst til å se og Thoralf. Og det liksom forsvinner mer og mer i sånn intellektuelt, ja, jeg vet ikke. Jeg må si da jeg kom, jeg ringte deg første dagen jeg kom nedover gaten ned fra Holmenkollbanen og så plakaten med bilder av Sverre og Jordbærstedet på veggen bak. Jaha, jeg har ikke sett det, for jeg er blind, vet du. Nei, men jeg fortet meg å ringe til deg. Ja. For jeg fikk skikkelig sånn nesten tårer i øynene. Jeg ble så glad, og det tror jeg veldig mange andre også er over at du kommer tilbake, og at det er en som har folk har fulgt i alle år, helt siden du startet og frem til i dag. Det er noe godt med kjente skuespill. Man får jo et, man, alle syns liksom de kjenner deg. Ja. Ja, jeg syns det er viktig at unge folk får en, ja, at de blir trukket med og at de ikke, ja. Jeg synes det er. Men, jeg vet ikke, hva er klokken nå? Jeg skal jo spille også, så jeg kan sitte og. Vi nærmer oss en avrunding, men vi har noen minutter igjen. Ja. Jeg skal bare si, min sønn Mats, han ringte til meg sånn, som barn. Ja, pappa, det er flott at det går bra. Tenk hvis det hadde vært en kalkun du hadde spilt i nå, det hadde ikke vært noe gøy. Så sånn er det. Nei. Det er i hvert fall ikke noen kalkun dere skal se i kveld. Nei, det finnes noen øyeblikk som skuespiller, så er det ikke så ofte man opplever den symbiosen mellom publikum og sal og teksten. Av og til så er det som at tiden står stille. Det er
Av og til er det helt, det som en, jeg kan ikke forklare det, men det er en ting som man opplever veldig sjelden, men man opplever det, og mange kvelder så tenker man man skal gjenta det kvelden etter, så går det ikke, men plutselig så er det der, og det er det som gjør, man kan snakke om drivkraft, hva som gjør alt det andre som, forestillinger som ikke funker, og alt det sånn, men så plutselig så kan det være det øyeblikket av, guddommelighet som det kan være i en teatersal mellom et publikum og det at man står på scenen. Og det har jeg opplevd noen ganger, og til og med her i dette stykket her er det av og til at jeg kan oppleve den voldsomme connection som det er mellom. Og det, da er det verdt å fortsette. Jeg tror at dere kommer til å oppleve penselstrøkene fra Johannes ja, det, og din hjertepuls ja, men, i det øyeblikk. Nej, må vi ikke si for mye her. Det er veldig dårlig. Det er kjempedårlig. Nei. Men i hvert fall, det... Ja. Når du gjør entré, og det er helt stille, og det er full sal, og du går med stokken fremover der, og fyller hele den fantastiske scenen, som vi også burde ha snakket om, som ja, det, virkelig... Noen må ta vare på. Ja, dette huset, jeg synes det er helt sprøtt, da. For at det skal bygges noe på, bort på Tullinløkka, og det skal graves ned i jorden, og dette huset står her, det ikke, og så skal dette utsettes, det 10 år før de skal gjøre noe mer her? Det, jeg synes det er helt... Det er, vi har 4 bygninger som er 1814 i dette landet. Det er Slottet, Stortinget og Øyland der borte og Nationalteatret. Slottet har fått 2 flotte leiligheter som de har pusset. Øyland har de restaurert malerien av Munch. Og på Stortinget har de fått garasje til hvor mange. Men Nationalteatret står her som en sånn. Jeg synes det er helt forferdelig. Men dere kan oppleve i kveld hvor usannsynlig magisk det er når det er et møte mellom levende skuespillere i et hus fylt av historie. Og det må vi bare heie frem ja, det at det skal bli liv laget for generasjoner fremover. Skal vi takke for oss, Sverre? Eller ja, jeg må, si? Jeg må, vi, må jo, vi skal jo spille litt teater nå. Ja, vær så god. Jeg skal, takk skal dere ha for at dere takk kom. Takk skal dere ha.